Sånn, da var dagens sykkeltur over. Det har vært en flott sykkeltur i dag. Og nå gjenstår det bare å takke for meg og ønske dere en riktig fin dag videre. Husk å like og kommentere, det blir jeg setter veldig pris på. Og husk å abonnere hvis ikke dere er blitt abonnenter allerede. Og gjerne få flere til å abonnere. Så ha det bra for denne gangen. Og neste video er nok fra en annen plass. Muligens at den filmen kommer fra Finland, hvis ikke jeg får mot til meg å ta med en ny sykkeltur her i morgen. Så ta en riktig fin dag videre, så ser vi hvor neste sykkelvideo kommer ifra. Ha det bra!